Mariell, det er ingen her som er sur på deg. Nei, jeg er ikke redd for noen er sur på meg. Nei, men hvis jo skal vi... Ja, nei. Nei. Men nå må vi fortsette. Jeg lurer på om det er noen andre her som kan tenke seg å... Og det. Jeg kan godt telle. Ja, så bra! Kan jeg ha på den? Ja, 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 herregud. Og, kan jeg framføre i dramaformat? Ja, det er jo en fantastisk idé. Det er jo... Eller, draven. Vet du hva? Enda bedre. Det... Jeg elsker drama. Det er midt på sommeren. 15. juli. Rullgardinen ned. Jeg vet ikke om det er sol eller regn ute. Klirr, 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 klirr. Lyden av flasker. Under senga, på gulvet, i senga. Ingen har ringt meg. Ikke engang mamma. Jeg vet ikke om jeg orker lenger. Ja, herregud, jeg har glemt å informere dere da, at vi skal jo faktisk ha julebord kveld. Ja, et ruller julebord, jeg har helt glemt. Ja, så det har vært veldig fint om folk kunne ha kledd, ja, kledd seg fint og, ja. Så det tror jeg blir toppers med et liten fest. Det har vi fortjent. Og ja, jeg har en overraskelse det her i gangen nå. Eller, den er veldig mye større enn... Ja, for det var det. Mm. For det er ikke sånn overraskelse. Nei, det er det ikke. Så tusen takk, og vi ses til julebord. Husk å pynte dere. Så klokka er når? 8-10. Ja. 8-10, ja. Så ja. Så da, jeg må, ja, fikse det, så... Mm. Da ses vi! Ja, det går! Ja. Shit, så gøy! Gleder meg skikkelig! I dag er Beatrix skikkelig stolt av seg selv. Jeg føler at jeg har fått skikkelig relasjon med alle sammen i dag. Og at jeg har fått noen nye venner for livet.